Nå skal vi i garasjen til Hans sammen med Espen Martens. Espen han sånn at når han har opplevd noe kjekt, så finner han fram gitaren og klunker litt, og plutselig så har han skrevet en sang. Og her en kvelden så var det altså på fest hos han Hans i garasjen. Det stemmer. Det var nå i romjula da. Ja, vi hadde vært på Kulturhuset og hatt det veldig kjekt der, og så var vi en gjeng som havna i en garasje på Leite, altså en plass på Bømlo. Og der... Ja, det var såpass kjekt at da måtte det bli en sång av det. Skriver du bare om kjekke ting? Ja, altså det er ganske tilfeldig hva jeg skriver om. Jeg er veldig fornøyd hvis jeg har klart å skrive en tekst i det hele tatt. Og hvis det da gir mening etterpå, så er det jo ekstra kjekt. Men ja, den teksten kom ganske kjapt. Det var dagen etter festen, så satte jeg meg ned og skrev, og plutselig så var den skreven. Og i sommer skrev du sang til kjæresten av denne, om du sunget på TV, hva den før? Da har jeg. Da fikk jeg besøk i hagen av Bjørn André. Og den ble jo også spilt en del på radioen, så det var kjekt. Vi var jo til og med inne på topp 40-listo til 102. Så det var veldig stas. Ja. Og du vet det, Espen, at så lenge du synger til oss damer, så kan du nesten si hva du vil. Vi er litt svake for det. Sier du det, altså? Ja. Ja, da skal jeg ta til meg. Og så er det noe med sanger der en er litt glad og litt positiv, for jeg er sikker på at 90% av alle sanger handler om kjærlighetssorg, og det er litt nedpå. Sant, da. Jeg prøver å styre unna hjertesmertegreiene, det gjør jeg. Men da får vi se da. Jeg har mye uskrevne låter her, så vi får se hva det blir neste gang. Ja, hvor ligger de uskrevne låtene? De ligger ja, forskjellige skisser på ark og litt på en Mac og litt på i hovedet og ja, rundt omkring. Hvis du ble sendt deg i øde øye, Espen, og bare fikk ta med deg to ting, hva ville du tatt med deg da? Gitaren? Nei, en båt. Først og fremst. Tankost? Båt og vatten. Ja. Ikke gitar? Nei. Men den er viktig ellers? Den er ganske viktig. Jeg har alltid spilt gitar. Og det er egentlig det siste året at jeg har begynt å synge litt og skrive tekster. Så det er helt nytt. Det er veldig spennende. Mm. Du, kanskje vi får være med i garasjen til Hans? Da skal dere få lov til. Jeg skal gjøre et forsøk i alle fall. Jeg var på fest i går i garasjen til Hans. Der spilte vi høy musikk og danset kreativ dans. Taket høyt og horisonten er vi i garasjen til Hans. Vi pratet og sång og lo uten stans. Yeah, yeah, i garasjen til Hans. Horisonten er vi i garasjen til Hans. Yeah, yeah, i garasjen til Hans. Horisonten er vi. I garasjen til Hans. Alle problemer og konflikter er løst i garasjen til Hans. Fullt mulig å danse der uten rytmesans. Der kan du synge så høyt du vil om du er tonedøv. Ingen som ler av deg der om du er litt sløv. Yeah, yeah, i garasjen til Hans. Horisonten er vi i garasjen til Hans. Yeah, yeah, i garasjen til Hans. Horisonten er vi i garasjen til Hans. Den garasjen har jeg lyst til å være med i. Da kan vi fikse her, kom her. Vi skal videre i sendingen. Ordførerkandidatene til Haugesunds to største partier er på vei inn dørene. Intet aner om at jeg har forberedt en quiz til dem om Haugesunds historie. Så får vi se hvem av de som trekker det lengste strået.